Ja, god dagen, alt sammen, og hjertelig velkommen til den Professarafyrilestur til Bjørn, Kunoy. Og jeg skal først lykke å si fra at Fyrilesturin er strømter, og jeg halte at jeg halte at jeg skrive oss inn til Silvi her, så jeg vil vite hvor det til liksom en av koronapilmannen som jeg har. Men det halte jeg gjør det. Høyde Fyrilesturin til Bjørn, det er Løgdømi til altjóða dómstólum og gerðarrættum og fiskivinnutrætum og marknaumskarandi kolvetnisfundum. Útgreining av galdandi rættarstøðu. Bjørn var langt 1. oktober i 2019 tilnævnt professor i altjóða og adjungerad professor i søgu og samfélagsstøðni av Fróðskaparsetur. Og fra 1. april i så er Bjørn setter i parstierstar som professor i altjóða av søgu og samfélagsstøðni. Og Bjørn er en fonger for Fróðskaparsetur, særlig for løgfrøyene av søgu og samfélagsstøðni. Han fer sammen med øren gau folkene av søgu og samfélagsstøðni av menna løgfrøyene som undervisningar og granskingar økje av Fróðskaparsetur. Professarafyrilestur han er annars sinter sankaver på grunn av korona. Bjørn han tok sin løgfrøylig masteruppbygging av Paris, Nanterre, universiteten i 2004. Han var under doktorriker som han var til samme sted i 2013. Rikeren var under løslig av franska Alain Pellier, som er leiande løgfrøyinger i altjóða rættum i Havn. Medikarnevnden var også sammensett av leiande altjóða løgfrøyingon, såsom James Crawford, nu dømar vi altjóða dómstólum i Haag, og Jean-Pierre Côte, nu dømar vi altjóða havrættardómstólum i Hamburg. Bjørn er virkjente granskare i altjóða rættum, som javna luttaker av altjóða rættstöðnum, og han er utgivet 2000-tals av vísindalige grøynum i leiande altjóða rættar og ES-rættar tøyeritum, utgivning av midlanda Oxford University Press og Cambridge University Press. Bjørn er også selv granska av University of Cambridge og tøyerskøy. Her var tilknytter som visiting fellow av Lauterpacht Center of International Law. Og i medikarnevndene som alltid til at utnevna Bjørn til professorer, stod du avnevnte Alain Pellier, James Crawford og Mathias Fortu, professor ved Paris Nanterre Universitet. Bjørn underviser i altjóða lov av Fróðskaparsetur, og for han i hesson yrkje, utan iva er styrkja om arbeid, og gjør ferdig bakkastøtje, vi er bjøva sibundna uppbyggingina i løgfrøy av setsunum. Og vevnande fer han østni å sette Fróðskaparsetur av landkortet, som er sted her altjóða rættir og havrættir kunne nemast av høgsta stige. Fyrilesturin til Bjørn for at være i omlai 50 minutter. Og så at han så fer Bjørn et skreitblad fra Fróðskaparsetur, og så bjøver vi til en legaleska utanfor at han Og så skal jeg lykke å si fra at folk er velkommen at tendre telefonen at det er for jordhøllen. Takk for det, og gjør så vel, Bjørn. Gå vidt ut. Jeg går til død, rektere, dekaner og søve og samfunnsdeltene, startfyller, lesende, kona, familie, kjenninger og åhører annars. Hjertelig velkommen. Velkommen eis til tikkun, vi vånande fylkja vi og allnådene. And good afternoon, good morning, good evening, wherever you join from. Welcome to you. I shall give a brief English summary in a short moment. Det er en stor heier stand her i dag, og halta min professorafyrilestur. Løgfrøyfralærer Fróðskaparsetur hever ikke nekvara bætje, men ønsken iver kan være at løgfrøyfralæreren får et marska mål, ta i bachelor-utbyggingen for et bakkastøtje.
Gledelig at gongen her til er vurst at føringar har sera stor avhåa at lesa løgfrøy av setsen. Atlan eisne at altjóða fag for å få innevist fra lærerne, her oppe i altjóða allmenne ratter, og i støybeskagne eisne at bjå ut altjóða uiluratter. Det nå 8 år siden at jeg var min doktor i allmenne lov og i universitetet innan det. Må jeg vel telest enn ut det med den allra største særfrængeren heimen. Omframt har vi limer i 25 år og i alt kjøret er nevnt sammen til tjoa. Her er bjørjeisene formøver, og her er advokater og i nærum ødlån alt tjoa 13 og i lattner til alt tjoa domstaler og gerðarrættum senaste 4 årene. Rafest han i store mål av veitan hotla og kritiska velaheng i samband med doktorgjørn. Hesson jeg enn den dag i det og medelig glad for. Eisne fikk jeg de særstøke oppgavene av å være rådgjøve sammen med hønen og øren for Myanmar og en trete mot Bangladesh og var leten til altjóða herret av domstolen i Hamburg. Hette var medan jeg var farløve fra borgerlige starvemånen og i utdanningstjenestene og vært av steder i University of Cambridge og i nærmere 12 måneder og arbeidde nærmere bortsett ved doktorgjørn. Det var en stor lærdom å få. Hesson jeg som sagt og medelig takksomme for det, og i vågne er det somleis for å kunne gjøre fra meg vitan og lærdom, og i selv har vært så heppende å finne. En akademisk kjenninger sier vi med oss inne, publish or perish. Hette har vi rønt at ikke til meg. Utgaven min er femna om altjóða uiluratt, esratt, hoverskjaratt, meteoratt, med sørste årene større mån hevratt. Tilsammans har vi utgjørt om 35 vysentlige greinar av franskon og enskon. Her av onkrar siterar rættarfonden og i altjóða domstolen i Havn. Og reisende siterar tilknyttet til domsurskur til altjóða hevratt av domstolen i Hamburg. Senaste greinar månar har forskas i området her oppe i prosessvidskiftet i altjóða trædeskipan. Og i september 2019 var avgjørt ikke noe at utnømme med å være adjungerer Professarafyrilestur. Atle var at hesen Fyrilesturin skulle være ta, men årsak av imisk om force majeure omstående her med korona, etnast dette først og i dag. Kære årer, jeg har valgt at jeg marska min Fyrilesturin dag til å femne om 2 evne. Fellagsfyrta spurningene vi vil ha setter at her er vikommande for det føresk vidskift. Første evne i atle vidgjera marknaumskarandi kolvetnisfund. Det olja eller gasskjelta, og vi får tvørstrom havøkje til flere London. Flere løgfrøylige spurningar kunne setas i hese samband. Ein hvordan et marknaumskarandi kolvetnisfund kan eller skal alløsast. En annan hver procedurella skilter og en tredje hver rættarstøðu hva ratteren at trøyta et slukt kolvetnisfund ved vøker om partene ikke kunne semjast om at samtrøyta fund. Hesen partene av Fyrilesturin i avsamon gruntar enn vysendelig grein til mer, og i frikoston var utgiven i German Yearbook of International Law. Neste evne som ferdig vidgjør i dag Løgdømi til altjóða dómstólum og gerðarrættum at løysa trætur som knyttar at livande tilfunni i sjóið til strandalund. Henta vidgjør grunnt av pørstonar grein som i naston vil utgiven i Canadian Yearbook of International Law. Nu ferdig av kurstoasi av hon at gjør en stuttan enskan sammandrott for dem engsmalto og fylgja vi allnådene, fettelig ikke fått event atter til malet til Hammersheim en luttla løt. Dear attendees, thank you again for following. I'm humbled to deliver my inaugural lecture today. As you may be aware, I have a French legal training. My law studies were completed at Université Paris-Nanterre, and I had the immense privilege to have my doctoral thesis supervised by Emeritus Professor Alain Pellet. The supervision pursued a stringent, critical, and comprehensive approach, which have been of an inestimable asset and of importance
for my academic and professional achievements that followed. During this period, I also had the opportunity to work with esteemed figures in international law. For this, I am very grateful. With this experience, I relish the opportunity to inspire the next generation of young Faroese international lawyers. During this lecture, I shall touch upon two different topics. First, transboundary hydrocarbon deposits under international law. Secondly, availability of the compulsory dispute settlement mechanism in regard to EUZ fisheries-related disputes. That is under Section 2, Part 15 of United Nations Convention on Law of the Sea. On transboundary hydrocarbon deposits, I shall proceed in a three-step approach. 1, definition. 2, burden of proof. 3, permissibility of unilateral exploitations of transboundary deposits. Firstly, on the definition. It is noteworthy that the state practice differs in a non-negligible manner. In some situations, the requirement of the possibility of commercial exploitation from both sides of the delimitation line is a condition sine qua non for constituting a transboundary hydrocarbon deposit. In other situations, only the recoverability of the hydrocarbons on both sides of the delimitation is sufficient to transform such a deposit to a transboundary hydrocarbon deposit under international law, while in yet other situations, a single geological setting on one side of the delimitation line can constitute a transboundary deposit if its exploitation can affect the exploitation of a deposit on the other side of the delimitation line. The state practice is, proprement parler, atomized, which is symptomatic in the following way. One geological setting can, in a given legal situation, constitute a transboundary deposit, while the same geological setting in a different legal situation will not allow such a qualification. From this fact, I make the bold statement that whether a hydrocarbon deposit is transboundary is not a question of geology, but of law. Under these circumstances, it is difficult, if not impossible, to accept the proposition that the practice reflects customary international law. On the general international law, the definition of a transboundary hydrocarbon deposit will imply that the exploitation of a deposit on one side of the delimitation line results in hydrocarbons siphoning from the other side of the delimitation line, notwithstanding whether or not the hydrocarbons that siphon could, on an isolated basis, be exploited under viable commercial conditions. Secondly, on burden of proof. The overwhelming majority of state practice places the burden to demonstrate the transboundary nature of a deposit on the state that presents the claim. Yet some treaties reverse the burden. The onus lies on the states having made a discovery within a particular distance from the delimitation line to demonstrate that the deposit is not transboundary. This implies that the deposit is presumed transboundary until satisfactory evidence has, as appropriate, been presented, allowing a conclusion to the contrary. The more interesting question is which evidence is to be submitted where the setting is not governed by a delimitation agreement or a unitization framework agreement. This may be a difficult exercise and will depend upon the level of available data and also on the particular circumstances that prevail in a given situation. But the presumption will be that drilling data is required. Yet, I conclude that this undertaking needs to be based on a casuistic approach, taking into account all the relevant circumstances. Thirdly, on the permissibility of unilateral exploitation, surprisingly, the practice differs. In some situations, any exploitation of a transboundary hydrocarbon deposit is effectively made contingent upon a unitization agreement. In other situations, unilateral exploitation is allowed, where it, for instance, proves difficult
to reach agreement on apportionment of the hydrocarbon reserves. I conclude that under general international law, states are not under an obligation to receive a consent from the neighboring coastal state on whose continental shelf a hydrocarbon deposits in order to exploit such a transboundary hydrocarbon deposit. Consequently, in situations where the parties cannot agree on a joint exploitation or as appropriate apportionment, a transboundary deposit may nevertheless be exploited. Yet, this does not imply an unfettered discretion to exploit the deposit. Given the nature of the coastal state's rights and the fact that the mobility of the reserves is only triggered if physical interventions are made to the seabed, the discretion is not akin to the level applicable to the management of living shared resources, where mobility is a natural element of the marine habitat. Finally, at the difference of Part 5, where the jurisdiction under Section 2, Part 15 of UNCLOS may be significantly limited, disputes in regard to the exploitation of transboundary hydrocarbon deposit is not accepted from the compulsory dispute settlement mechanism in Section 2, Part 15 of UNCLOS. Secondly, on the availability of Section 2, Part 15 of UNCLOS to EEZ fisheries-related disputes, there are two schools of thought on this issue. On the one hand, that all the EEZ fisheries-related matters are excluded from the compulsory dispute settlement mechanism. On the other hand, the proposition is sent forward that only those areas that are explicitly enumerated in Article 297, paragraph 3, subparagraph A of UNCLOS, fall within the exception, consistent with which some areas that relate to fisheries-related matters could be seen to fall within Section 2 of Part 15. I argue, following customary treaty interpretation rules, that it is difficult to accept the proposition that all EEZ fisheries-related disputes are excluded from Section 2, Part 15 of UNCLOS. On the other hand, the matter could, a priori, appear settled in light of the majority decision in the Cargo's Arbitration Award from 2015, consistent with which, according to the majority, all EEZ fisheries-related matters are covered by Article 2973A of UNCLOS, and as such, consequently, excluded from the compulsory dispute settlement mechanism under Section 2 of Part 15 of UNCLOS. Yet, interestingly, the Arbor Tribunal refers to a finding in Barbados, Trinidad and Tobago, which raises several questions. In that dispute, the Arbor Tribunal explicitly held that it only undertook to entertain a submission of the applicant in regard to fisheries-related aspects because the respondent agreed hereto. According to the Arbor Tribunal, any such entertainment would be ultra-virus in the absence of acceptance on behalf of the respondent. Yet, to refer to that particular finding with a view to legitimize the majority ruling in the Cargo's arbitration case that all EEZ fisheries-related matters are excluded from Section 2 of Part 15 appears unmeritorious. Not every judicial deliverance is a precedent. Being a precedent is a relational quality, like being an uncle. No one can simply be an uncle. A person can only be an uncle of someone else. My uncle is not the same as yours. Being the uncle is someone is standing in a certain sort of relationship to that person. Similarly, no judicial deliverance can be a precedent all by itself. To call something a precedent is to claim that it stands in a certain relationship to something else with respect to which it is a precedent. In Barbados, Trinidad and Tobago, the EEZ fisheries-related matter that was disputed did not relate to any droit positif that would have been covered by Part 5 of UNCLOS. Consequently, it appears that there is a lack of relationship. This is critical for inferring that the cross-reference in
Kongshøll's arbitration to the aforementioned finding in Barbados, Trinidad and Tobago is not only incongruous, but appears also inappropriate. Imagining that the international legal order, well known, would be based on stare decisis, the aforementioned facts may very likely have resulted in conclusion that the finding in Barbados, Trinidad and Tobago does not stand in relationship to the disputed EZ-related matter in the Kongshøll's arbitration, and therefore would not be considered a precedent. This point of fact is all the more a reason for which courts and tribunals must scrutinize carefully any references to previous decisions of arbitral tribunals. This is even more so as in the international legal order, previous decisions of courts and tribunals are not to be given a recognition to the same effect as in most common law systems. From this fact, I conclude that whether Article 273A excludes all EZ fisheries-related matters, or whether the listed enumerated areas are exhaustive, remains an open question. In any event, the majority decision in the Kongshøll's arbitration should not be seen to have closed this discussion. Dear colleagues, dear friends, I'm humbled for your attendance. To listen to me today, I shall now continue in Faroese. Thank you. Kære åhører, første evne og FR Vitcher og idé heragerer vi marknaumskarandi kolvetnisfund. Evner avhøverst av flere økjon, ikke minst tog at det må metas at talan framvis lutfalslige og trøytar spurningar. Det særlig 3 vidskifte som vidkommande i hese sammenheng. Første spurningen hvordan alle ser vi et marknaumskarandi kolvetnisfund? Når talan om et marknaumskarandi kolvetnisfund i løgfrøyene? Skal talan være at en hjertfrøylig kolvetniskjelta å finne bare med et landgrunnsmark, utan mån til bare i partene hver som leie av mulighet at trøyta kjeltene, etter nøyot at bare i parter skulle kunne trøyta henne hver som med i marsnalinjene. Etter 3 leie det eneste nøyot at trøytan av en skjoldstøver hjertfrøylig kolvetniskjelte en med i landgrunnsmark potensielt kan avvirka trøytane en kjelte i hinne med i marsje. Marsnasottmålen i Russland vi gjort ved Norge i 2020 her en alløsing lydde det som sørsnemda fremnen. Ens og flere sottmåler og utildømmes førjer har gjort i Grannalund. Spurningene nekver, og satta sida i sfæren ens nekv. Neste spurningen hver har provbyrna stedfesta at talan om marknaumskarandi kolvetnisfund? Det avgjørende myndelager til fellene som kommer fram av et kolvetnisfund, skapt fra en marsnalinje? Om så hvordan skal skapt fra marsnalinjen så skiljast? Om et kolvetnisfund vil funnet 2 kilometer fra en marsnalinje, det ikke ohugsande at talan om et marknaumskarandi kolvetnisfund. Hemveien kan det samme sies om et kolvetnisfund som vil funnet 20 kilometer fra marsnalinjene? Ikke naturlig. Så, det kan det ens vel. Satt å si av velste om hjertfrøyene, men hva sier løgfrøyen? 3 spurningen først nøyot at samtrøyta et marknaumskarandi kolvetnisfund, etla ber til at trøyta slik kolvetnisfund og en ensvis grundarlei. For svære hos spurningen og kvørsen leie, felags for alle spurningar at her sottmalar gjørdur mellom avhverjande lånt, rættarstøðu sutja til grei. Allmenn altjóða rættur vil best virka en subsidiering grundarlei. Og kritikkar varnes kanskje at kvalifiserer hetta vi å at sutja til grei. Grundet lette just at hesar åringarna i marsnasottmalen ofta å sera faårar eller avmarskar. Undantøk tå at nå ytre landgrunnssottmalen følger av undryta av i Ísland i Norge i 2019. Hese sottmalar har vært rett til utgreinar åringar med hese vidskifte sammanbore ver vi marsnasottmalar. Nøyut reisene kitja akeia at kjelden altjóða. Många åringar, eller ikke noen greinlar åringar i marsnasottmalen, nøyut at utgreinar hese vidskifte vi støy og i galdandi avsetningen i herrata sottmalen. Og her kan så eisne være nøyut at utgreinar først
altjóða sivanjuratter til hesum viðvíkjandi. Og i hese samband skal nevnast at for at ombå altjóða sivanjuratt skulle 2 vidskifter være finnst rattlega. Hese det 1. En allmenne praksis, og 2. Enda praksis grunnt av en åskrivet fætan at talan en praksis hvor mett av være tvingant. Det ikke imest hvordan står en leiklut først krav hever. Hette tydelig om doms og gerðarrættur skulle være samarbeid. Men hva allmenne praksis? Hvordan et land skulle ha fyllt slik om praksis? For at tala om en allmenne praksis som kan være grunntalig om å stafast en altjóða sivanjuratt. Hette torfer vidskifta med dem. Her træt spurningen eisne hvert en praksis som tydelig osambærlig ved annan praksis i høver kan sies at være fører for at ombå altjóða sivanjuratt. Rundt verer det 2 hatter at med om slika motstrand praksis. En måte å si at en slike praksis av heterogener til å kunne være altjóða sivanjuratter. En annan måte kan være å si at motstrande praksis bare kan møte som brott av eksisterende altjóða sivanjuratt. Som så ikke for mølagan at sivanjuratter kan eksistere selv om talan om motstrande praksis av tøyøkene. Kære åhører, en som nevnte Janne, vil jeg utgrunne 3 entlet bevidjant evnen om marknaumskarandi kolvetnisfund. Allusing, provbyrre og møvlig einsvis trøyting av en marknaumskarandi kolvetnisfund. Bevidjant første entlet om åringarnar og vivuga marknaumskarandi kolvetnisfund her oppi allusingen av vesen hodtadje i rundt og vere av allskinslei. Marknaumsåttmalar og rammesottmalar om marknaumskarandi kolvetnisfund og i låntava gjørst kunne ytland sies det være sambærlig. Sommer av hese sottmalen må enda sies det være motstrøyant. Det ber ytland til å umynda seg at en parster av hese som praksis bryter en langt eksisterende altjóða sivanjurattarnorm som enderspeklar i en øren praksis. Hette grunnt av 2 årsøkene. En årsøken at galdande praksis av atomisera. Og hinn årsøken knytt av sjølv grunntarlæren av rattenden at trøyta kolvetna av langgrunnen. En som vi kommer og høyre settene, talan om uiboren rattende. Vi gjør nåren snøyut av fra på eier hava rattende til dette tilfunns. Det skal skilja såleis at hese rattende hava alltid eksistera. Eisen årene møvelig marknadsåttmale gjørtur i grannaland. Grunnt av hese vidskiftet med det at allusingen av sivanjuratter avmarskat til lagsta fellagsnevnaren. Til å si her en trøyting av en kolvetnisfund til ene mein marskja vil heve vissar at kolvetni hine mein vera så inn i brum. Lastene i nyttre i tvillige marknadsåttmalen og i rammesåttmalen om marknaumskarandi kolvetnisfund ser jeg mykje. Urslit av hesen at fullkomna jaunliga støver kono i einumføre vera lustar av vera marknaumskarandi kolvetnisfund og i einumføre ein ørumføre ikkje sigast av vera sluktfund. Vi gjør nåren det lukkfrøyen og ikkje jarfrøyen som i kvarjon einstaka fører avgjørende fyrir hverst et kolvetnisfund marknaumskarandi. Avleggene essundar. Om talan ikkje om marknaumskarandi kolvetnisfund kan strandalandet utan anna fyrirlit avgjøre trøyta kolvetnisfund. Vi tar mun risa fortjallen inntøkken. Vi fylgja vi. Himveien talan om marknaumskarandi kolvetnisfund kan være nøyut av færre jøknun tryggvar samrøyngar ved avverande grannalond. Ens og avvisar avmarsingar gjerra seg galdande for at trøyta slik fund. Da jeg haft for hoa at talan kan være om sere tydningamiklar inte bekjeltet landsbudskapen, kan ein assutja til banal allusing hava avgjørende tydning fra landsbudskap. Hetta leier okkur neste atlit. Hvor properna prekva at talan om et marknaumskarandi kolvetnisfund. Ein så vi allusingene ser imest hvordan land semjast om properspurningen i samband med å stafesta et marknaumskarandi kolvetnisfund. Sivanjuratter ikkje særlig utgreinande hesson vøvudjante.
Einaste doms- og gerðarrættar praksis å finne i gerðarrætturskurre i 1995 i en træte mellom Eritrea og Yemen. Sambart gerðarrætten avlegget at du parten og gerðar fund, og etter et sannløsjen dømer marknaumskarandi, at kunne og så igjen råføre seg vi hverandre grannaland. Men hva merker råføre seg? Det ikke greit, men under ødlån omstøvende til just ivalest at talan ikke kan være om en omfattende substantiva skilt. Helter talan om en procedurella skilt. Men taft har jeg haft for hoa at London var fullreies og eksklusiv retten til at trøyta kolvetni av landgrunnssynen med det at properan vi støye og i altjóða sivani rette ligger til grannalanden. Bjørn det ikke landet i reka ved kolvetne som har properna stedfesta at talan om et marknaumskarandi kolvetnisfund, men galdandi grannaland. Då så, i omkring føre raset en såkallet bufferazona og på et avvis sjåmulig fra marknalinjene, og hvert fund som funnet i hesen økenen hever en skilte at opplyse grannalandet at talan kan være om et marknaumskarandi kolvetnisfund. Dømer reisende om at det funnet ur gjørsten slik om buffera, ber metta være marknaumskarandi kolvetnisfund, utan så, og inntil at talantet og gjørst hever funnet, hever lagt noe mye data til grunter at prekva at talan ikke om et marknaumskarandi kolvetnisfund. Bjørn talan om en vivende prober. For her som fyllt då spørningen hver data skulle ikke til grunter for jeg skal prekva at talan om marknaumskarandi kolvetn. Det nøktant vi seismisk data, eller skal seismisk data eisen suppleras vi boredata. Boredata femner utan iva om vippretjen vi skifte, og jeg myndla ikke trejut vil deila vi andre land, utan så den skilta ligger her i. At her svært tenkte at først altjóða sivani-rættur eller sottmálarættur som galdandi lov. Ongar sottmálarengar vidjar hese vi skifte, avligger trejut myndleiknon av hvers landgrunn funnet gjørst en altjóða sivani-rættar skilta at deila boredata vid grannaland. Heldur avligger en skilta av grannalandet sauna saman data som kan nytas av stål under så innom framførslån funnet marknaumskarandi. Dette kunne være sera avgjørende atlit. Hver støvan om grannalandet av hvers landgrunn kolvetnisfundet stretcher seg, ikke heverbordata med marsna sottband setter fram slukkrav til tess a sjalprekva at talan om et marknaumskarandi kolvetnisfund. Talan best om et procedurellt atlit, eller talan heldre om substantiv atlit. Dette somleis avgjørende vidskift. Flere marsnasottmalar hava åringar som avlegger grannalanden at stola vid boredata, møvelig påhalt om at et kolvetnisfund hin med marske marknaumskarandi. Slike spurninger velst eist om omstøvnar. Til døms et ei luknande marknaumskarandi kolvetnisfund gjørt og nærumførnum, og i luknande frastøv fra marsnalinjene. En slukenføre må i ødlenføre vantast at grannalandet skal få avvist tøyerskai at kunne samla saman nei boredata. Då om sluttdata ikke vil frambore, kan være taland om manglande prekv, som kan ha visser at grannalandet ikke nøyde til halda seg atter ved å trøyta kolvetnisfund. Himen greit at myndleikane ut i landen sjølvsagt evne at såkalla bonafide-skiltene til at utdina heimeldesynar gåere trygg. Vi vil gjerne tre atletten, hver rættarstøðan semja ikke finst med parstanar hvordan et marknaumskarandi kolvetnisfund kan samtrøytast. Til dømes kan åsemja være bøydslidselen. Hver rættarstøðan annar parsten av hvers landgrunn kolvetnisfundet stretcher seg, ikke vil trøyta marknaumskarandi kolvetnisfundet. Det kom til dømes være årsak av omkvarvisverndar vidskifton, eller enkvaren ørum politisk grundalei. Og i hese sambandet kan vises til avgjørende av danske støttene, og i framvis nasteste framleier av olje, gass og ES, at sitte forbo for at trøyta kolvetne i danske sjåøkje og i 2003.
ikke fullkomlig overhugsende at andre land for å genka som leier her oppe i ganske eisende grannaland Føroya. Ber til til Ørelandet at settes opp imot det grannalandet trøyter av kolvetnisfund og er prekva være marknaumskarandi, grunnt av det framførsle at det viffer av kolvetnisfund med inn være så inn i rom og så leist trøyt, og at det er ikke utra vi galdandi innlendsratte. Vi merker skal at ungen doms eller gerðarrættar urskur er stola seg rett, ens og altjóða frøyngar er og ymsku male hvor rættarstøðan er en slik for. Åringarna i marknadssáttmálen og rammesáttmálen viðvíkjandi at trøyta marknaumskarandi kolvetnisfund er og sera ymskar og ikke nei turvliga sambærligar. Summer loiva trøyta, sjálft man ikke semja er samtrøyting mellom parstanar, Eitt nu er rammesáttmálen om marknaumskarandi kolvetnisfund mellom USA og Mexico fra 2012, et døme om slukan last. Vi har marknadssáttmálen mellom Russland og Norge fra 2012, ens og marknadssáttmálen vi Føroya har gjørst ved Ísland og Norge fra 2019, setta forpå for å trøyta et marknaumskarandi kolvetnisfund om ungen semja er om samtrøyting. Hette er døme om sáttmálar, og gir gruntar av fullkomlig imiskar tilgang til denne spørning. Og fleste føren er ongar åringar, hese bevitjant. Vi tog ikke gjøre nedgjort at kanna allmenne altjóða. Vi kunne umynda okkom av fræklandgjera fund, og er prekva at stretja sin landgrunn til Storbritland. Ongi sáttmáli gjørter, og loiver at løysa slik avbjøring. Bæði landene hava då fullreis og eksklusiv rattende at trøyta hese kolvetne. Fullreis rattende merker at avgjeren først kolvetne skal trøytast, kan ikke være moa undan av øren landet. Eksklusiv rattende merker at best strandalandet alene hever rattende at teka en avgjør om at trøyta kolvetne. Tøyskil, om ungen slik avgjør tidsen, utan mån til av hver grundarleie, er ikke løft øren landet at trøyta hese røyvnene. Hese vidskifte kunne jo av seg mån sies til tala 4, at vi hesum føre kan Storbritland fåra Frækland at trøyta kolvetnisfundet om hette hever vissar at kolvetn tarra meg suger tvørster om marsnalinjen. Himin kan leisen sies at det er også bærligt vi fullreis og eksklusiva ratten til Frækland at trøyta tilfunnet sutt av landgrunnet synon om Stora Bretland var heimela av forreheson, eit veto. Talan er om en klassisk oppgjør med rattende skilter, rattende trøyta tilfunnet, en så skilter ikke å gjøre sina ratten til grannan. Jeg med dette eisen var avgjørende hitje etter hvordan domstolar og gerðarrættir hava mett ratten til grannalondene vera, da talan er om omstrøydøg. Og i hese sambandet er av AHA av vise til en domsurskur til altjóða hevrata domstolen i Hamburg og i træte mellom Fullabunstrandene og Ghana fra 2016. For korsten utgav Janne Grein i Chinese Journal of International Law, og i med annan vidkjørte spørningen hvordan uiborne ratteren til strandalondet til landgrunnen kan utvinnast i omstrøyden økjen. Sambart domstolen er ikke til hindersfyre at heimelder vil utvinntar at løyva leiting etter og at trøyta kolvetne og en omstrøyden økjen. Men treit er at det gjørst det går trygg. Grunt av vidskiften og jeg tyverre ikke kommer jeg greie fra i det, selv om jeg feien vil, med det ikke at hesen urskur for å være fordømmeskapant. Tåså er det vidskiftet og ikke kunne sies det var overkommende for spørningen hvert land kunne trøyte et marknaumskarandi kolvetnisfund, selv om ønsken semja er om samtrøyta fund. Et månt ikke løyver allmenner altjóðrættir ikke Stora Bretland fåra Frækland at trøyta slukt marknaumskarandi kolvetnisfund. Hinmein har Frækland ikke haft oavmarskare heimilder at avgjør hvordan trøytingen hei skulle være skipa. En slik træta hei eisne kunne være latin til en gerðarrætt eller domstól, vi støy i hevrata sottmalen. Det er dog ohugsande at heser hadde gynnsi støvn til Stora Bretland å møte. Heldre i talan ver om at sett av seg trøyter til trøytingen til Frækland. Og i hese sambandet vil jeg letja avherslig av at det ikke er høskande at samanbæra vi livande tilfunnet i sjånen
og tilfunnet i enden utja seg, og som grunnt av løyfrøyen vidskiftet, nei turvelig av flyt seg. Det gjør kolvetni jo ikke, utan så at indri vera gjørd. Så stad kunne et nå einsøys kvotner til Strandalondon og i nord-ester Atlantshavnen, hva et avvislø av oppsjå fiskebevøker, ikke virka som samarbeidingar grundarlega for en framførsel at fullreisratteren at trøyta marknaumskarandi kolvetni ikke kan årekvast. Hetta leier okkom til neste evne og at er ferdig å roa om i dag. En sekundot fer nu a greia fra Løgdømi til altjóða dómstólum og gerðarrættum og i 13 med land innan fiskarividskiftet og i sjåutje til Strandalandon. Tó, arme kea narre at hesson fer jeg gjøre negra grunnleggjande bimerkingar og nøyvara jøkningenga fra skilja evne telefoner. Altjóða skipan grunnt av regler som flere føren og fremmandar for innlendesratt. I klassiske altjóða færta talan eina mest vidskiftet med fullveldsrujt. Det var grunnt til fætan at best fullveldsrujt var mett av vera såkalla rættarevne og i altjóða skipan, eisen kalla rættarsubjekt. Hetta innebär at det var vidkjent rættende og skiltur og i altjóða. Nekver brøtt i 20. öld, her oppi i såkalla Nürnberg rættarmalene, og løyde grunntale under at einstaglingar kunne altjóða refsrættar avbyrdast for brot og altjóða refsrættarlige normer. Hese rættarfonter løyde lunnar under det som i dag altjóða refsrættardomstoleren i Havn og setta stån i 2002. Seiten gjørdes eisne allment vidkjent at altjóða fellesskaper var rokna som altjóða rættarlige personer. Og som ratten nu under avvisentreiton eisne vidkjent av være tillåta i løgfrøyljum og naturligum person. Såstad kan sies at altjóða skipan reglerar imisk rættarøyge vi sera imiskon rættarsubjekton. Då fellagsfyrre fullveldsrøyge og i avsamon for altjóða fellesskaper at hese rættarsubjekt einans kunne dreias til en altjóða domstól eller gerðarrætt samtidig fyrirligger for Jesu. Det vil sige, Løgdømi treit av samtykt. Samme kan ikke sies hine rættarsubjektene i altjóða rættarskipan. Bjørn og merker dette at fullveldesrujtje ikke kan dreias til svars til avbyrdast for passe en brot og altjóða lov, utan så at galdandi fullveldesrujtje kjever samtidig til Løgdømi tja som altjóða domstolen eller gerðarrætt. Til einans eitt undantag til hese meirregl. Det trygtara saman til tjóa, vidtegar en bindande vidtega og setta stån en domstol eller gerðarrætt, men i hesen føre vil Løgdømi være avmarska at rættarforfylgja naturliga personer som i verste førte politiske avgjørende til landen. Stånsedan av ad hoc altjóða refsirættardomstolen for ex-Jugoslavia et døme just hetta. Hesen domstoler var grunntareina trygtara samtykt aleina, og som hever dreie til svars avvisa personer og dømt til å ha framt medlanda kruksbrot og folkamord. Rættarmålet mot det fyrværende forsøden i Jugoslavia, Slobodan Milosevic, var undlaslig av hesen ad hoc domstolen, og jo somleis var sett av stån, utan negra samtykt, eller løyve fra dem oppløst London ur fyrværende Jugoslavia. Vi kunne gjøre en samarbeiding med innlendsratt og hentehått. Janus kjøper en bil fra Pol, og jeg vil give Janus bilen av til Trygg. Janus for å flytta seg samfotla sølbrøysen avgjørende 400 000 kroner. Janus skrasider bilen i sin navne, men ikke penninger kommer bak til Pol. Nå går av dør, Pol for det sækfører, men Jesus sier visse at det ikke lett seg gjøre å kære malet til førerrett.
utan så Janus samtidig resten. Janus ser ikke pening i tøkan, men tre så vil han ikke lete bilen fra seg rett. I stykkene sier lydig sannlukt Janus for at løyva Løgdømi til Føroya og Jesu male om han får vele å si nei. Henta støva hei vært åhaldbær i enkvargjere innlendes rattarskipan, til fremst endamal i Hesar heva å letja konfliktløst fra einstaklingen og ivet til staten. Tuskil kunne einstaklingar ikke sjølver avgjøre Løgdømi til domsvalden. Øvut for fullveldsrydg. Hese ein hatt ikke samfunnet forstanna, som borgerne stadig De sine egne samfunnet. Her var fullvelde, og meginreglene at alt fullveldesrydg som utgangsstøy jansett. Henda meginregler galdandi for alt fullveldesrydg, ens vi kjente altjóðarfrøyingen mer det vattel, så hegneslig seg i verstessunnen droit de Jean, vi var utgivet 17,5 i 18. En liten republikk, en fullveldesrydg som størst keiserrydg, og samme hatt som en dvørkur en snakk mever og en risgjerda. Eins vel og Løgdømi til altjóða dómstólum og gerðarrættum til eina og hverja tøy treita samtidig til Løgdømi, slukt Løgdømi til eina og hverja tøy marska til det økje eller male og femte av samtidig. Det flere hatter. Det flere hatter samtidig av Løgdømi. Mest vanlige hatter i hestrudje. Vi einsvis frabånd til altjóða domstolen i Haag at Løgdømi blir vidkjent vi eller utan treiter. At London parster en trato gjør en såkallet særlig semje Løgdømi, og tror at en middeltjå sottmål hever tratoskipaner det at sottmålen kan være tvilligere eller flerligere løyver enkvar parster av tratene einsvis kæra hinparsten for en domstol eller gerðarrætt, men alene i samband vi åsemjer og snikva seg vidskifte som heva vi galdande sottmål å gjøre. Vi får først kia trea møllaganen. Det innbygdar tratoskipaner i middelen av sottmålen, vi støy i herret av sottmålen. Og han hukt for stort at førstemta møllaganen, det vi kjenner Løgdømi vi en einsvis frabåan vi etter 8 treiter til altjóða domstolen i Haag. Neste hottren vi kjenner Løgdømi, tidligst ikke vi kommande for evne og vi gjørst ved det. Mittlen særmeste egenleikene i herret av sottmålen en tjøkkenført tratoskipan. Talan om en tratoskipan og løyver ein kvarjon sottmålaparste under avvisen procedurellen forsøyton at dreia en annan sottmålaparst for en altjóða domstol og under avvisen treiton til en altjóða gerðarrætt. Det merker at vi gjør sottmålaparstor være Løgdømi samtykt til trater og hava vi henta sottmåla å gjøre. Dette en slåbrådande egenleitje sammanbore vi rættarstøðun og vi var galdandi åren at havrættarsottmålen var sett i gilde i 1994. Hav og landgrunnsmørsk vi til å avsette hver og hvordan lengt fullveldet til en land stretcher seg. Talan så statt sti og i allusa et fullveldsrydg. Det naturligt at land vil være trillevande vi kjenne et funnkje Løgdømi i samband vi marknaumskarandi og land kunne hava svinnamiddel. Hetta tøy at talan domstolsskorar koma et allusa territorium og i atlar æver. Marsnalinjene kunne ikke brøytast, vel å merke utan så at begge landene tek under vi hesson. Til disse forefyrer at land av slik fyrværende halta seg atre at gjøre sottmålaparster at herret av sottmålen, hvor tver løsner funnar til tratoskipan. Ein av løsnerne var at løyva London at teka Løgdøms fyrværende for avvis materiell vidskifte og femte av herret av sottmålen. Talan en uttømmende lista av møvelin undertøkken. Og vi fevner serverbridgen øtja, her på Løgdømi at løysa hav og landgrunnsmarknadsrætter. Flere land har gjørst et dalt av hesen rattet. Her på grannaland okkara fyrir vestan, Osland, anså land som Australia og Argentina,
medan Danmark ikke har tidlig fyrværende av Jesus leie. Som sagt, var det tvær løsner funnet. Hinløsnen var allmänt at utvisa fra tvungne træteskipane atlar træter og hava vi avvis innehaldsøkje i sottmalen av gjerra. Og Jesu føre eisen talan en uttømmande lista med nokron favon økjon heruppgjør fiskevinne omsidning og sjåøkje strandalanda. Og det just hette ætlete og vi nufæra akeia narri ät. Det ikke onaturligt at det ågreier avsedningar i middelen av sottmalen. Oftane nejot vi ågreien avsedningen til dess iverhøver at løyva konsensus. Og i flester middelen av funter strømpa etter ta i arbeid ved å gjøre middelen av sottmaler. Talan såkallar constructive ambiguity-åringar kunne ha firmånen ikke naturligane over avmarska et lagsta fellagsnevnaren. Eins og professoren emeritus fra University of Cambridge, Philip Allott, kjente for at jeg har sagt, en middelkjøa sottmale ikke minne enn a disagreement reduced to writing. Hese vidskifte gjør seg 8 niva særlig galdande til å tala ned om sottmaler, og i atlas det hava en såkallet universella vokasjon. Det a mye ver etter at ødel, etla nærum ødel, heimsens land gjeras sottmala parstar. Greit at avsetningen i herret av sottmalen og i undanteker fiskivinnutrætum fra tvungna Løgdømi ikke undantek i så måte. Hentan avsetningen nemlig å sutja til evne at flere ågreier vidskiften. Inntil for noen faun arrangerne var ønsken doms etla gjerat urskurer og utgreiene hos vidskift. Altjóða frøyngar hava vært imistra male, hver tvungna Løgdømi og i herret av sottmalen fevner fiskevinne omsidning og sjåøkje til strandaland. Einu mener teiru for fram sjåna mi at öll vidskifte og i hava gjerra vi sluka fiskevinne omsidningen undantikken tvungna Løgdømi. Hinnemein avviser frøyngar av jaskvan flest, men ikke naturlig öll økje av fiskevinne omsidning undantikken tvungna Løgdømi i herret av sottmalen. Hever etten hugsa procedurella skilter og i samband med omsidning ferande fiskastånd. Det stånar og i ferast jøkken sjåøkje til tveihamon eller flere London. Samband herret av sottmalen hava lånt samrengarskilter av røyna at semjast fellags omsidning. Men talane ikke urstida skilter. Sjálfur av til fatan at det trejot ber til å føre fram at öll vidskift vi hava vi fiskevinn omsidning av gjerra undantikken tvungna Løgdømi. Etter mun ikke løyver galdant avsidning og i herret av sottmalen ikke en tolking og utihøyser med anna såkallar procedurella skilter i samband med omsidning av ferande fiskastånd. Hvordan vitsjer venter hese vuvudjante? Var vidtjørst av fyrsta sonne i 2008 og i en marsnatræte mellom Barbados og Trinidad og Tobago. Og i hesen føren løfte på i parstar at Løgdømi til gerðarrættum eisen skulle femne vidskifte og i hava vi fiskeskapet gerra og i sjåøkje til strandalån. Gerðarrætturin stafeste tydeliga at han best avtog kannes vidskifte til at bægir parstar av trætene heimela seg gerðarrætt. Det vil si at Løgdømi har ikke hei femt om hentas spurning om landene bægir ikke uttøtslig løvd i hesson. Og etter tøtning. Vi taler om at kræm fra Barbados en etgångsratt av fiska flikkefisk i sjåøkjen til Trinidad og Tobago. Og marsnalinjen var avsett av en slik steg her det var fora Barbados etgångt. Vi gjør Norron var ikke talen om rattende forankra i herret av sottmannen, som kravt våre og som lå til grunn til en træto, men om man vil, plåstra svare, eller et rattvises mat, eller rattvises ætlid, og marsnalinjen for at det var visser, Barbados framöver ikke for å ha rattende av fisk i sjåøkjen, her der overhava fiska. Naste, og inntil vi seinaste gerrat urskuren vuvudjande hesen Løgdømi, en træte fra 2015 mellom Mauritius og Storebretland.
Sambart gerðarrættum öll fiskivinnumsýtingar viðskifti og í sjóuð hjá Strandalondon nei turviljan undertidjen tvungna løgdøm i Havn. Utan mun til hvers talan træter og i vivuga procedurell etla substantiv viðskift. Som grundgjeving til hesa nýjustøvu vistu gerðarrætturin til gerðarrætturskurinn i trætmiddelen Barbados og Trinidad og Tobago, utan etter muntykje sjálfur a greina spurningin og vel. Eins og avnevnt var tøyførnum talan viðskifti og ikkje innan materielle rettene og galdandi avsetningun i Havn. Heldur talan a rattfysisk mat og marknalinjan var avsett av slukan hatt at ekongt til Barbados til flikkefisk framöver ikkje for å være møvelig. Orska av marknalinjens for å være avsett av gerðarrættum. Just detta viðskifti hefur vissar at det kan tidjas sere óhuskante og ytlande grunta av gerðarrættum trætene med Maurice og Storbritland at gerði hansa uittøtslige tilvísingina som grundgjering fyrir å komme til en nýstøve at öll fiskivinni umsýtingar viðskifti ikkje femd av tvungna trætuskipan i Havn. Hesin urskur setur eisne stóra spurningar, så som hvern leiklot fordømmisrattur hever i altjóðaskipan. Sambart grunnleggjandi altjóðareglun en dóms eller gerðarrættur urskur best bindandi fyrir parstanar og tøtslige trætene. Heratrætt ongin ivi at presetens alls ikkje hever en stóran leiklot mellom formlig altjóðarættar kjeldnar. Det då en sannrøynd at dómstólar gerðarrættur leia seg at øren urskurun til tess at tryggja en anslående, eller ikkje motsigande praksis. Da grunnt av at presetens ikkje en formlig rattarkjelda, en som vi kjenner fra common law-skipanen, i en større mån nejot til domstolen gerðarrættum at tryggja seg at urskur fra øren trætton, da i hese være nytter som åbeinleis rattarkjelder, vel grunndar. Etter muntykje gerðarrætturin i trætten med store brettelen Mauritius kom ytland fra hesson, da i grundgjøvingen kalla alene av vysa til gerðarrætturskurinn i Barbados, Trinidad og Tobago-trætten. Omanfyr nevnte viðskifti, eller nevnte viðskifti hava etter muntykje vissar, at gerðarrættur og domstólar i framtøyar malun fer ikkje nei turbilja a steia seg at urskurinn i trætten med Mauritius, Storbritland. Velamerskja gjørst vi varst vi hins viðskift. Bjørn framvist talan en opnan eller óavgreitan spurning. Etter muntykje. Hvort Løgdømi vi støy i Havn tja domstolen og gerðarrættum utelokkar öll viðskifti og hava gera vi fiskivinnumsýting og sjóuð tja Strandalond. Eins og nevnte Bjørn av Fyrilesturin og i høvesæten trutjer imiskir hattir av samtidja Løgdømi. Vi hava utgreina 3 nevnda møguleika. Det træteskipan og i Havn. Fyrst nevnda møguleikin og i eisni atla utgreina og i stutton einsvis frabaner til altja domstolen i Haag at vi kjenner tvunge Løgdømi. Som sagt, vi slukum fraban kunne lånt vi kjenner Løgdømi til atlar træter og avvisa træter etla setta fram atlar træter som tavlist. Som at træteskipan i Havn best suppletiv i mån til slukar frabaner. Det gjørdar, det vil si at hun kommer træt, men hever ikkje iverva iver slukar einsvis Løgdømis frabaner. Heldur tversimot. En 90 land hava vi kjent tvungna Løgdømi til altja domstolen i Haag. Som frabaner gjørd vi treiton, men hava ongar treitor. Norge hever til dømes vi kjent tvungna Løgdømi til altja domstolen i Haag til atlar huksande træter utan ter og undanteknar tvungna Løgdømi i Havn. Danmark, hever ikke fyrvarntidt. Utan treita samtidig at reciprocitet, det at hintrætande parsten skal ikke ha tid til fyrvarne og 5 av trætene og etter at land blir kast til domstolen.
Stora Bretland har tidsi av oss fyrværende for en einsøys fraban om at vi kjenner tvungna Løgdømi og altjóða dómstólum i Havn, men ikke av hese fyrværende femnom her at vi skift. Det fyllt av hese at som utgangsstøye, under avvisen procedurellon treiton, kunne öll fiskje omsidningar vi skifte i Kongshøll Danmark, her i Føroya, og Stora Bretland trætast vera en einsøys grundalei leten til altjóða dómstólum i Havn. Hette årsaka at feimon vi skifton, ikke slik fyrværende tidsin og i einsøys fraban til Danmark og Stora Bretland, at vi kjenner tvungna Løgdømi til altjóða dómstólum i Havn, og 2. Løgdømis fyrværende vi her at satt man kunne ikke sjálvvirkande iverførast til Løgdømis virkjenningar eller frabaner om Løgdømi og i einsøys frabar til altjóða dómstólum i Havn. Himveien har ikke bort til til Danmark eller Stora Bretland er stemt Ísland for altjóða dómstólum i Havn. Vi vidjande slukon malon, til at Ísland hever ikke gjørst en einsøys fraban om at vi kjenner tvungna Løgdømi til altjóða dómstólum i Havn, og det har Ísland allan rett til ikke å gjøre. Jeg vil utgreining helse vidskifte, og jeg nevnte greinene som nesten var utgiven i Canadian Yearbook of International Law. Talan reisende om et emne som får stora rymt i en altjóða rastevne, og vi hilden i Hesenhølen og i juni-måned 2022. Det Fróðskaparsetur Føroya, sammen ved Havskolen av Íslands, og lærte Havskolen i avgavis Tromsø og uttrykt i Nylanden, og i samskipet hese rastevne. Tilsammans har 32 roar fra ødlen heimsens hotnon til mot innbjøringar roa, og vantande vera flere enn 120 lotakar, somleis fra ødlen heimsens hotnon. Eisen skal i roa om hese vidskifte og en rastevne og i lærte Havskolen i Göttingen og i Tyskland i augustmåned i år. Og jeg halte meg sikkert å si at det gjør åpendinger om at talan om mal som har stor allmenn avhåa mellom altjóða frøyngar og til må innvågen at utkastet av Fróðskaparsetur og i hesten arbeid kan få en tutningamiklan leiklot. Kære åhører, hjertelig takk til tikkun for å komme i Kongshøll av Lursta, og hjertelig takk til tikkun som fylltja av nådene. Takk for det. Skal jeg stande her, Andreas? Takk for det. Selv takk. Takk, Andreas. Takk.